Kompens! Gå på da! Dekk opp da! Kom igjen nå! Men sånn utstyr hadde ikke jeg. Hvorfor hadde ikke jeg det her? Er det Redline nå? Gi en ball, gå på! Hjelp på Kajda! Bra, Jørn! Ta det veldig på nå da! Gi på han da! Gå på da! Hjempå! Han drepte han noe jævlig! Heter lage lidenskap, eller? Hæ? Åh! Det der er kort på hjørnet vel. Han går jo rett. Det er jo kort. Jeg tør ikke å være frekk tilbake, jeg må. Bjørn går og ber om unnskyldning, så nekter han å ta imot. Det er et dårlig oppforskning på han, altså. Møter han her litt, og skal jeg grisen? Den siste tid skal jeg ta han, altså. Skal jeg legge han i bakken igjen, med ankle takker i? Jeg mener det. Det kom bare dere, mann, da! Får jeg rød kort, eller? Jeg døtta en ute, synlig inn her i stedet. På da! Det er synd. Nå er det 5 minutter. 5, ja. Kom igjen nå. Nei. Det er ikke det viktigste, Thomas. Viktigste er å spille fotball. Det er å ha det gøy. Ta det. Fy, jeg kommer på det. Han kommer snart til å ta igjen. De spiller i ureglementerte drakter. Ja. Det har blitt lov til å legge inn protest mot dette. Ja, det kom igjen nå da! Fort med hjelp for det. Dæven! Der prøvde han seg. Han prøvde å få ta ballen. Han prøvde seg, han Thomas. Ja. Det kom bare dere med nå da! Og en bak av Per her også! Se han gjør den hold i det her. Hadde det vært en vanlig seriekamp i Østlandsserie, og dommeren hadde sett det. Han hadde ikke vært på banen nå. Den kom bare dere svarte nå! Oi, det er en av masse guttene som jeg bare ser på kamp. Sprint jævlig. Opp! Oppi nå da! Bra, gutter! Det er jo 2 sekunder midten her. Vær med på angrepet nå. Oi, hvor er det? Hjelp meg nå! Espar, gå opp! Det er noen typer som gjør en bråstopp. Da kunne hun nådd ballen, han. Det er bra! Kai har litt feil, han slår bakover i stedet for å slå fremover, da Jørn kommer jo fart. Ja, men Jørn har jo den problemet at den bråbremser. Det kan være god. Du, trekk dere ut på midten og ut på siden nå! Kom igjen, det er bra!
Hjelp han i Tore da! Boda! Kom igjen nå da! Kom igjen, Thomas! Ja. Er det bra, Jørn? Ja. Er det jo fine Bertha der, eller? Ja. Møte da! Da har jeg en god grunn til å trene. På! Jeg går på en tisse tid, jeg. Bruk farten i rammen! Den klarer seg godt. Bra, Tore! Er det en sånn amcar-greier, eller? Se på! Var det noe amcar-greier her, eller? Nei, det er 21. mai. Amcar? Ja. Er lov å få seg en tur også, da, kanskje? Det kan være. Åh, hva skal jeg søke? Ser jeg den bilen jeg har lyst til å sitte her, så er det en Hennessy. Hva skal jeg ha med kamer? Hennessy er ikke velkommen, jeg, da. Hæ? Er ikke velkommen, jeg, da. Hennessy er en bil også, da. Som har en sånn bil, ja. Men den er nyere, da. Men jeg har brukt en racing car. Ja. Import fra USA. Skal du forsikre en konsert halvannen mil? Mm. Hennes i halvannen... 16 tommers bremseskiver bak og foran. Oppbundet! Til og med. Utbundet! Ja, nå begynner han Ivar å våkne. Ja. Nå gjør han å roe seg litt ned nå. Bra jobba, Thomas! Kjempebra! Bra, Ivar! Brunfart er bra, Tore! Kom igjen nå, da! Opp igjen! Kom igjen nå! Den var ikke skip. Den kunne ikke du få, den... Det er bare 3 minutter. Kom igjen nå! Bra, Per! Gå på Ramon! Bra, Ramon! Hæ? Det er ikke noe trening da. Det er ikke trening til fredagen. Kom igjen nå da!